Fra klasevåpen til en annen person med våpentillatelse. Leder for politiets fellesforbund, Arne Johannessen. Nå streiker politiet igjen. Igjen? Mener du at vi streiker? Dette er ren sjikane. Og du, de hersketeknikkene dine kan du legge igjen på journalisthøgskolen. Hvis du det hele tatt har noe utdannelse. For det funker pokker ikke på meg. Det funker like dårlig faktisk som å pisse i buksene når du er kald. Det er godt mulig, Johannessen. Men hva er det dere egentlig ønsker å oppnå? Nå må du følge med da, gutt. Altså, har du hørt den der sirena vi har? Den må vi politimenn leve med hver eneste dag. Den skjærer i ørene våre og gir oss hovedpine, som verre er. Og det var til og med en som nesten fikk tinnitus. Så vi må redusere sirenelyden med ca. 30 decibel ASAP Zulu. Men den søknaden fikk vi selvfølgelig avslag på grått papir, både i nemnda og på Stortinget. Takk skal dere ha. Så hvis jeg forstår deg riktig, så vil dere altså ha lavere sirener? Ja, selvsagt. Vi vil også bytte ut sirenelyden. Her et opptak for eksempel av den gamle lyden. Hører du det? Det er ren tortur. Her skal du få et eksempel på den lyden jeg og mine medlemmer har foreslått. Det er deilig, beroligende. Samtidig som den tydelige varsler at det her kom onkel politi. Men er du sikker på at folk vil assosiere den lyden med politiet? Hva mener du? Nå skikanerer du meg og mine medlemmer på det groveste. Og egentlig... Det er den sterkeste blitsen i noen gang at... Ja, takk for det. Nå må jeg ut og sykemelde meg i nye 14 veker. Vet du hva? Denne pressekonferansen er over.